Kropp tilbake fra Bratislava, Slovakia og Norgesmesterskapet i poker og Stig Moen og vår gode venn Kjetil Stripa Flott. Flott. Mellom den vårt sexy alibi, Norges mest sexy pokerspiller. Vi skal snakke litt om hva som skjedde i går og hva som skjer i dag. Og da må jeg bare si, for en dag det var i går. Og for en dag det i dag! Stig. Du fikk en Norgesmester. Gjorde det, og... Han het Gunnar Fenes. Nei, det var det. Andreas Hagen. Ja, han gjorde det. Jeg holdt på å si Høyvold, men det Andreas Hagen, endelig. Vi snakket mye om det i går. Vi har jo en rekke spillere som potensielt kunne tatt en Norgesmestertittel mye tidligere, og kanskje man egentlig forventet at de kom til å gjøre det, men endelig så løsnet det for Andreas Hagen, som jo har vært... Altså, han må jo dessverre ha snakket mye om det, altså hvor tidlig han startet og var i verdenstoppen i poker, og så tar han sin første titel i 8 Game, og det er ikke så lenge siden han begynte å studere de andre spillene i 8 Game. Han er veldig sterk i Fixed Limit Hold'em, veldig sterk i Nord-Limit Hold'em, og ikke minst på Pot-Limit Omaha. Og så begynte han å studere disse andre spillene. Han har jo hatt gode læremestre på sin egen Twitch-kanal. Han har hentet inn de beste spillerne som finnes i Norge på nettopp disse andre poker-variantene. Og så øver han litt i 2 år, ish. Og så går han hen og blir Norgesmester i 8 Game, som jo er veldig prestisjetungt. Når du sier noen av de beste i Norge, så betyr det for veldig mange noen av de beste i verden. Ja, faktisk. Det er et veldig godt poeng. Det var PLO i går også, Kjetil. Det var det. Det var mye som skjedde der også. Vi startet med et ganske stort felt, og avsluttet jo med bare et par og 30 stykker. Så det er som PLO gjerne er. Det var kulere krutt og full fart. Jeg mener å ha fått med at det inn på streamen fra lokalet, så kom det noe jodding og noe greier også. Ja, det var som det alltid er på pokerennen, topp stemning. Så det tok meg litt på senga det at jeg fikk høre litt synging og litt moro. Det var greit, men den jodlinga, den knakk meg faktisk. Men altså, for meg og Kjetil, vi sitter jo, vi er jo hjemme bort som vi pleier å være. Men for oss så sto det mellom to. Det sto mellom Magnus Berggren, og det sto han og Gudrun Alm. Men vi så jo aldri hvem det var. Det kan jo ha vært en ny en som har kommet inn og skal være med i kampen om Norges mest... Utagerende mann? Ja, ja. Da kan jeg i hvert fall avslutte at Magnus Berggren var ikke her! Nei. Så da må det ha vært noen andre. Det var Mattis Koppang, eller? Nei! Jeg vil bare si en ting om PLO-en, som jeg synes var gøy i går. Eller, jeg vet ikke helt, det hadde jeg spilt selv, så det synes det var helt grusomt, fordi det hadde kledd meg så fryktelig dårlig. Men, de starter jo med et litt annet format, med at de har 2 kuler. At de har 25 pluss 25 hvis man ryker. Og det fordrer jo til kulere og krutt på en helt annen måte, for at PLO-turneringsstrategi har jo for veldig mange vært noe annerledes enn cashgame-strategi, hvor man spiller langt, langt, langt tightere. Selvfølgelig, man er nødt til å sette press, det er PLO, det er det som er hele forskningsspillet. Men med det ekstra livet så blir det jo likere kanskje enn cashgame-tilnærmingen som så mange har, som så mange lever og ånder for, og hvor det er mye større sjans for at du kan tro at du er marginalt foran og velge å ta den sjansen igjen. Så uansett hvor jeg har gått i går, og i hvert fall i den fasen i starten hvor det var helt gjeldende med det ekstra kula som han satt med, så var det en aggresjon som var helt absurd. Og det er jo også fordi at det begynner å bli flere og flere og flere cashgame-spillere som spiller fast PLO som format. Og så har jo også Anten blitt introdusert, og ja. Det har forandret på veldig mye akkurat i Pot-Limit Omaha turneringer. Hva vil du si, Kjetil? Hvor stor forskjell er det å spille cash-turnering, kanskje spesielt i PLO? Nei, for min del i PLO så kan jeg ikke fordra noen av delene, men jeg vil jo si at turnerings-PLO er veldig annerledes og mye mer ukjent for de aller fleste. Det er veldig mange som spiller veldig mye PLO der ute, men det er ikke så veldig mye PLO-turneringer. Og det ser vi jo også litt på NM, og vi har sett det opp gjennom året også, at ofte så er en del av forhåndsfavorittene som jo blir litt overrasket just de er ute allerede. Men det kan ha noe å gjøre med det, men
Det var litt I starten, og du ser I feltet som igjen nå, at de store favorittene, de har tilpasset seg, og vel så det. Veldig kort så kan jeg ta litt av den største forskjellen. Altså, Potter Mitoma og har alltid vært et post-flop-spill, men det et spill hvor når man får en spillere som ikke kanskje har studert dette her så mye teoretisk, så har det var det en periode hvor det var et spill som egentlig ble spilt før flopp, altså vi skulle få på mest mulig, fordi man har så mange muligheter, man får fire kort. Men det jo først etter floppen at ferdighetene kommer inn, og det ser vi jo helt klart. Vi fikk begge deler illustrert I går, at vi hadde et bord hvor det ble mært på, og det var ingen måte på det, og så hadde du senere stadier hvor du hadde litt mer spill som var kanskje likt nå mer bunnstørrelse som man bruker I Nordic Hold'em etter at solverne kom, og det vil være en naturlig og egentlig den mest gunstige strategien du kan legge deg på, så fremt du ikke til Sondre Sagstuen. Ikke sant. Vi så vidt jeg vet, 32 spillere igjen. Jeg tror Bobla på at det 29 som får betalt, så det kan være litt rann. Det kommer til å være spenning fra start allerede I dag. Og så skal vi følge på Potlimedoma-turneringen til vi har en norgesmester I dag. Men etter det så har vi også et par deilige kosehender vi skal få med oss, Sverre. Absolutt, altså det vi I hvert fall garantert at vi får en verdensmester som skal spille heads-up-duell på TV-skjermen. Og jeg tror det greit å si fra til alle som ser på at vi vet ikke sendeskjema. Det har jo vært veldig mange som vært usikre på når vi sender de forskjellige øvelsene. Det kommer helt an på rett og slett hvordan det ligger an i turneringen som spilles I forkant. Vi vet ikke når PLO ferdig, men vi får I hvert fall en heads-up-duell, en semifinale. Forhåpentligvis kan vi kanskje få en begge to. Og det jeg vet at heads-up poker, altså det at man kommer seg til en semifinale I en turnering, altså at man snakker at det fire utøver igjen, og man fortsatt får lov å se den fundamenterte startpokeren tidlig fase, starte på nye blinder, en fantastisk mulighet til å se hvordan disse gutta, de beste gutta, tenker. Vi en verdensmester, vi har en Simen King Gudbrandsen, vi har en dobbelt norgesmester I heads-up, og så har vi Oscar I tillegg. Som norgesmester online. Ja, så det jo et relativt greit, en relativt grei kvartett, rent sånn pokerfaglig og ferdighetsmessig. Jeg gleder meg skikkelig. Og så, Sverre, så ikke nok med det, så har jo du en hel etasje med main event. Det jo folkefesten starter jo I dag. Main event, den begynner på sendinga I morgen, men jeg kommer til å stå der ganske mye og gi oppdateringer hele veien. Så beklager gutter, jeg kommer til å plage dere, fordi jeg har lyst til å følge med hvordan det går med alle de der hjemme som tar sitt første lodd, eller sitt eneste lodd på dag 1 av main event. Og det blir jo gjerne slik at vi starter litt soft, og så kommer det til å bli mer og mer og mer main event fokus etter hvert som man kommer lenger I den turneringen. Og allerede I morgen så jo vi på plass med veldig mye main event her. Ja, men det altså på YouTube det skjer. Poker-NM, der finner du oss. Der hører du Stig og Kjetil. Vi ses rundt filten, eller på YouTube.